Arbeidet med ny sikkerhetslov med forskrifter har vært omfattende. Det en prosess som har gått over mange år. Og da det samtidig viktig å reflektere over, som Ole Felix og Sylvia har vært inne på, at det omfattende arbeidet man da igangsatte, det var som en erkjennelse av at nasjonal sikkerhet ikke var tilfredsstillende. Vi har ikke sikret landet vårt godt nok. Både Ole Felix og Sylvia, altså tidligere foredragsholderne, har snakket om hvordan den nye loven baserer seg på risikovurderinger og målet om å oppnå forsvarlig sikkerhet. Det som gjør den nye loven spesielt godt egnet for å oppnå dette, at den baserer seg på etablerte prinsipper for arbeid med kontinuerlig forbedring og erfaringslæring. Disse prinsippene gjelder ikke bare innenfor virksomheten og virksomhetens arbeid med forebyggende sikkerhet. Men det har også etablert gode mekanismer for å håndtere erfaringslæring og kontinuerlig forbedring mellom myndigheter og mellom virksomheter og myndigheter. Sektordepartementene har fått et tydeligere ansvar for det forebyggende sikkerhetsarbeidet innen sitt myndighetsområde. Og loven da baserer seg på det som omtales som sektorprinsippet, eller i større grad som ministerstyre, som det vi har som konstitusjonell sedvane i Norge, og som det etablerte løsningen for statens ansvarsfordeling. Koblingen mellom sikkerhetsarbeidet til virksomhetene og departementenes sikkerhetsarbeid har blitt tydeligere. Og det har blitt en god balanse mellom det som krav til virksomheter, altså plikter og krav, og deres rettigheter, og de oppgaver som myndighetene ivaretar. Og da gjelder det både departementene, sektormyndighetene og NSM i denne sammenheng. Ja. De funksjonelle kravene som loven bygger på gir virksomheten større fleksibilitet i hvilke konkrete tiltak som skal iverksettes enn det den gamle loven gir. Som gir større fleksibilitet, som også tidligere foredragsavholdere har vært inne på. Og det er jo et gode for virksomheten. Altså, de kan velge i mye større grad hvordan de skal tilpasse seg loven og imøtekomme dette begrepet forsvarlig sikkerhet. Samtidig så det sånn at dette vil være mer kompetansekrevende. Det vil kreve mer å gjennomføre risikovurderinger. Det vil kreve mer å finne ut hvilke sikkerhetstiltak som faktisk gir forsvarlig sikkerhetsnivå. Og for å bøte på dette, i hvert fall delvis bøte på det, så har man da gitt NSM en plikt til å støtte virksomhetene gjennom veiledning og rådgivning. Og det denne plikten som jeg skal gå litt nærmere inn på, hvordan den blir ivaretatt i den nye loven, og hvordan NSM har rigget seg på dette området. Som bakteppe for å snakke om NSM støtte til virksomhetene som underlagt loven, vil jeg da forklare litt om hvordan lovens systematikk skal ivareta grunnleggende nasjonale funksjoner. Denne figuren viser hvordan en virksomhet Y direkte avgjørende betydning for en bestemt grunnleggende nasjonal funksjon. Figuren viser også den samme virksomheten, altså den en del av en verdikjede. Det en nok så enkel og ikke så kompleks verdikjede dette, men den illustrerer et prinsipp. Pilenes retning illustrerer da retningen på leveranser av tjenester eller produkter. La oss ta utgangspunkt at vi virksomhet Y. Når vi skal gjennomføre en risikovurdering, skal vi blant annet vurdere hvilken betydning vår virksomhet har for grunnleggende nasjonale funksjoner. Dette knyttet til vår virksomhets egenverdi, samt den eventuelle leveransen som vi har nedstrøms i verdikjeden til ulike typer virksomheter. Summen av dette vår virksomhetsverdi. Så dette altså verdibegrepet. Og som igjen da, som må relateres til den understøttelsen man har av de grunnleggende nasjonale funksjonene. Videre skal vi vurdere sårbarheter. Dette kan være egne interne sårbarheter, eller det kan være sårbarheter knyttet til avhengigheter til leveranser fra virksomheter lenger opp i verdikjeden, som virksomhet X her. Summen av dette vår virksomhets sårbarhet. Dersom vår virksomhet avhengig av andre virksomheter, som avgjørende for vår evne til å understøtte en grunnleggende nasjonal funksjon,
skal vi vurdere tiltak for å bygge bort denne avhengigheten for å oppnå forsvarlig sikkerhet og da også understøtte grunnleggende nasjonale funksjoner. Dersom det ikke lar seg gjøre å fjerne denne avhengigheten, altså det å få det at virksomhet X indirekte avgjørende for en grundläggande nasjonal funktion genom att verksamhet Y må få disse leveranserna så skal vi rapportere vår avhengighet til departementet og til NSM. Så att vi får oversikt over disse verdikjedene og avhengighetene som finnes i samfunnet og disse komplekse verdikjedene. Departementet må da basert på samfunnsøkonomiske vurderinger ta stilling til om enten denne risikoen som de da er kjent med at ikke blir lukket til å leve med, eller at virksomheten må pålegges, altså vår virksomhet, denne Y, skal pålegges og gjennomføre risikoreduserende tiltak som uforholdsmessig kostbare sett i en virksomhetsperspektiv, men som viktige for samfunnet. Da kan man iverksette kompensatoriske forordninger, altså gjøre det for eksempel mindre økonomisk belastende for virksomheten å gjennomføre disse tiltakene. Eller siste alternativet at de kan sørge for at virksomhet i X underlegges loven for å ivareta leveransen. Og Ole Felix var jo litt inne på det, at hvis det sektorer som ikke selv utpeker grunnleggende nasjonale funksjoner innenfor sitt myndighetsområde, så kan det likevel hende at virksomheter innenfor den sektoren blir underlagt loven som følge av at det finnes sterke avhengigheter til andre virksomheter i andre sektorer. Dette bildet selvfølgelig mye mer komplekst enn det som fremkommer for figuren. Det mange virksomheter nedstrøms, og det som regel mange virksomheter oppstrøms, men det på en måte det som spennende og interessant med denne systematikken, og som gjør at den godt egnet for å ivareta grunnleggende nasjonale funksjoner og nasjonale sikkerhetsinteresser. Det at vi får oversikt over disse verdikjedene. Da skal vi se litt nærmere på hvilke veiledere som vil utgis. Det viktig å understreke at dette work in progress, og at alt det jeg nå sier kan bli kastet rundt på. Det noen som mener at det kan bli kastet rundt på allerede neste uke, vi får håpe ikke det. De nye veilederne blir utformet med fokus på brukerne av loven og forskriftene. Utvikling og oppdatering av veiledere vil være en kontinuerlig prosess, som også sikrer at vi kan tilpasse dem til virksomhetenes behov. Vi vil derfor i det videre være avhengig av tilbakemelding fra virksomhetene om både omfang og innretning på veilederne. Hvordan man oppnår forsvarlig sikkerhetsnivå vil også endre seg over tid som følge av samfunnsutviklingen, herunder teknologisk utvikling, utvikling i trusselbildet og andre forhold. Og dette vil også føre til behov for å oppdatere veilederne. Så veilederne skal være dynamiske. Veilederen oss anses som hjelp til selvhjelp, og som en veiledning og anvisning til hvordan man skal tolke loven og forskriftene. De inneholder råd og anbefaling om hvordan de funksjonelle kravene som følger av lov og forskrift skal implementeres og oppfylles. Og virksomhetene kan velge andre løsninger enn det som beskrevet i veilederne, men da må de dokumentere at valgt løsning like bra som den løsningen som beskrevet i veilederen. Den enkelte veileder må da også ses i sammenheng, som Sylvia var inne på, med lov og forskrift, samt de andre veilederne som NSM da utgir. Figuren som dere ser på plansjen viser en hierarkisk oppbygging av de ulike, altså hvordan veilederne strukturert. Og pyramiden da illustrerer systematikken i arbeidet med nasjonal sikkerhet. De veilederne som ligger i toppen av pyramiden danner overbygningen for de veilederne som ligger lenger nede i pyramiden. NSMs veiledere, som relatert til hvordan ny sikkerhetslov skal forstås, koordineres grundig med Forsvarsdepartementet. Og Forsvarsdepartementet har videre tett dialog med andre departementer og relevante myndigheter. Dette gjelder alle veilederne som fremkommer på denne plansjen, med unntak av de som ligger nederst i den nederste gruppen. Den nederste gruppen det da tekniske, fagspesifikke veiledere og håndbøker. Virksomhetene vil ha god nytte av også denne typen veiledere, men de altså strengt tatt ikke nødvendige for å møtekomme lovens krav. De
de vil representere NSMs sikkerhetsfaglige vurderinger innenfor rammen av øvrige veiledere, og de vil omfatte sikkerhetsmyndighetens syn på hva som best practice. I tillegg vil håndbøkene kunne være rettet mot konkrete målgrupper, og vil kunne inneholde forslag til prosessbeskrivelser, forslag til bruk av standarder og faglige dilemmaer, generelle råd til målgruppen og så videre. Da skal vi se litt nærmere på de fire øverste, altså de veilederne som var øverst i den pyramiden. Tre av de fremkommer på denne plansjen, det den veileder for grunnleggende nasjonale funksjoner, veileder for skadevurdering og veileder for sikkerhetsstyring. I tillegg skal komme jeg til å si litt avslutningsvis om, når det gjelder veiledere, om håndtering av uønskede hendelser. Det ikke fordi at veilederen i seg selv et fundament for det øvrige sikkerhetsarbeidet til virksomheten, men den viktig for NSMs risikobilde. Den figuren som vi ser, den illustrerer jo da gangen i prosessen fra departementenes identifisering av de grunnleggende nasjonale funksjonene på venstre side, og så identifisering av vesentlige og avgjørende virksomheter, som da, hvis de private rettssubjekter, skal, hvis de avgjørende, så skal de da underlegges loven, og videre identifisering av skjermingsverdige objekter og infrastruktur. På høyre side så har vi det som foregår i virksomhetene, der det veileder for det å vurdere og håndtere risiko, og den prosessen knyttet til det, og så det da skadevurdering. Og så ser dere veilederne ligger ute på siden av de ulike boksene for å illustrere hvor de kommer. Så ser jeg at jeg har glemt en veldig viktig pil, den har nok forsvunnet i det digitale systemet, men den skal gå en pil videre fra det å klassifisere objekter og infrastruktur nederst i figuren, og tilbake til det å vurdere og håndtere risiko. Det klart at klassifiseringen av et objekt og en infrastruktur vil være viktig i forhold til hvordan du vurderer hva som vil være forsvarlig sikkerhet. Ja, først, når det gjelder veileder for departementenes identifisering av grunnleggende nasjonale funksjoner. Formålet med denne veilederen å bidra til en felles praksis i identifisering av grunnleggende nasjonale funksjoner og ved identifisering av virksomheter som av vesentlig eller avgjørende betydning for disse. Den henvender seg primært til departementene og sekundært til underliggende etater og sektormyndigheter. Sammen med veileder i skadevurdering omfatter denne veilederen hele prosessen fra de nasjonale sikkerhetsinteressene til identifisering av de skjermingsverdige verdiene. Denne veilederen gir departementene metode og verktøy for å identifisere grunnleggende nasjonale funksjoner innenfor sitt myndighetsområde, identifisere virksomheter som av vesentlig og avgjørende betydning for grunnleggende nasjonale funksjoner, fatte vedtak om at loven skal gjelde for private rettssubjekter som i riktig kategori, og identifisere og utpeke skjermingsverdige objekter og infrastruktur. Etter at virksomheten har gjennomført risikovurderinger og utarbeidet skadevurdering for skjermingsverdige objekter og infrastruktur, så skal departementet fastsette klassifisering av objekter og infrastruktur, som igjen da vil påvirke virksomhetens vurdering av risiko og håndtering av risiko. Når det gjelder veileder i skadevurdering, som ligger ute på høyre side der, så formålet med den, det å hjelpe virksomhetene med å vurdere skadefølger for grunnleggende nasjonale funksjoner, som jeg viste på denne verdikjedeplansjen vår. Ved skadeverk, ødeleggelse og rettstridig overtakelse av objekt og infrastruktur. Veilederen en del av veiledningsmaterialet til sikkerhetslovens kapittel 7 om objekt- og infrastruktursikkerhet, og beskriver skadevurderingen som skal ligge til grunn for departementenes utpeking og klassifisering av skjermingsverdige objekter og infrastruktur. Veilederen beskriver prosessen fra det fattet et vedtak hos et ansvarlig departement om at virksomheten skal underlegge sikkerhetsloven, til en skadevurdering gjennomført og oversendt departementet. Skadevurderingsprosessen består av fire steg som til sammen utgjør kontinuerlig prosess. De fire stegene avklare vedtak, fattet av departementet, kartlegge objekter og infrastruktur, skadevurdere objekter og infrastruktur, og dokumentere virksomhetenes skadevurderinger. NSM minner om at arbeidet med skadevurdering må ta hensyn, altså da må virksomheten ta hensyn til om vurderingen skal graderes begrenset eller høyere. Veileder i sikkerhetsstyring. Krav om sikkerhetsstyring videreføres fra tidligere lov, som også Sylvia var inne på
I sitt foredrag. Styringssystemet skal utgjøre rammen for hvordan virksomheten oppfyller kravene til forebyggende sikkerhet, gjennom at sikkerhetsarbeidet planlegges, gjennomføres og kontinuerlig utvikles på en systematisk måte. Omfanget av styringssystemet den enkelte virksomhet må ha vil variere utifra, blant annet hvilke verdier virksomheten skal beskytte. Et viktig element i denne veilederen beskrivelsen av hvordan risiko skal vurderes og håndteres. Dette danner grunnlaget for valg av hvilke sikkerhetstiltak som skal implementeres for at virksomheten skal oppnå forsvarlig sikkerhet. Sammenlignet med tidligere lov står altså virksomhetene nå friere til å velge hvordan man oppnår kravene til loven og oppnår forsvarlig sikkerhet. Prosessen for sikkerhetsstyring imidlertid den samme. Før jeg avslutter da dette omtalen av veiledere, så det den veilederen som ikke fremkom på denne plansjen, men den som går på håndtering av uønskede endelser. Det altså en veileder som viktig for NSMs evne til å opprettholde det nasjonale risikobildet. Formålet med denne veilederen tydeliggjøre hvordan virksomhetene skal følge opp og rapportere uønskede hendelser internt og til myndighetene. Virksomhetene må kunne avdekke uønskede hendelser. De må kunne varsle internt til NSM og til eget tilsynsmyndighet. Innføre midlertidige strakstiltak dersom det nødvendig, og innføre med permanente tiltak for å hindre at uønskede hendelser gjentas. Virksomhetens varslingsplikt svært viktig brikke for NSMs risikobilde. For at NSM skal kunne opparbeide et oppdatert nasjonalt risikobilde, det sentralt at vi får kjennskap til de hendelsene som rammer virksomhetene, og potensielt sikkerhetstruende virksomhet. Dette vil også komme virksomhetene til gode gjennom at NSM, departementene og sektortilsyn får et bedre bilde av hvor det stor risiko, slik at ressursene kan brukes der det nødvendig. Dette vil også danne grunnlaget for bedre tilpasset informasjon om trusselbildet og annen sikkerhetsinformasjon, som jeg skal komme nærmere tilbake til under overskriften informasjonsdeling. Den andre kategorien av støtte til virksomhetene, altså der veiledning den første kategorien, det rådgivning. NSM har i dag betydelig rådgivningsaktivitet overfor virksomheter underlagt sikkerhetsloven og også andre virksomheter. Denne må utvikles videre for å tilpasse virksomhetenes behov og for å sikre effektiv utnyttelse av samfunnets ressurser. Rådgivning vil som regel være knyttet til NSMs sikkerhetsfaglige vurderinger. I enkelte sammenhenger på generell basis, som eksempelvis våre grunnprinsipper for IKT-sikkerhet og fire IKT-råd, andre ganger i konkrete saker og oppfølging av hendelser. En viktig del av vår rådgivning knyttet til gjennomføring av kurs. Dette kan skje hos en virksomhet, eller kan foregå i NSMs eget kurssenter i Sandvika, som dere ser bildet av til venstre i denne plansjen. Rådgivning vil som... Gjennom kurssenteret tilbyr vi blant annet kurs i forebyggende sikkerhet, grunnkurs i identifisering av i grunnleggende nasjonale funksjoner, skadevurdering, verdivurdering, autorisasjon, risikovurdering i henhold til sikkerhetsloven, sikkerhetsgraderte anskaffelser, IKT-revisjon, sikkerhetsgodkjenning av informasjonssystemer, tilsyn, teknisk sikkerhet og sikkerhetsstyring, og sikkert en rekke andre kurs som jeg ikke har oversikt over. NSM gir også mange råd som knyttet mer til operativ sammenheng. Vi bistår enkelte virksomheter direkte ved digitale sikkerhetshendelser. Den hendelsen som treffer Hydro for tiden, og som mange har omtalt, det selvfølgelig et godt eksempel på dette. Men også hendelsene som har truffet fylkesmannsembetene, og rammet Helse Sør-Øst i fjoråret, gode eksempler på hvordan dette gjøres. Da det avhengig av hendelsens type og behovene for virksomheten, så setter NSM sammen et tverrfaglig rådgivningsteam som gir nødvendig støtte. Vi har også fra høsten så vil da dette nye cybersikkerhetssenteret være NSMs første linje for digital sikkerhet. Vi har også stor rådgivningsaktivitet i andre operative sammenhenger, særlig om for forsvaret, men også andre offentlige etater og noen private aktører. Et eksempel på slik rådgivning kan være
støtte til informasjonssikkerhet I forbindelse med større materiellprosjekter I forsvaret. Her illustrert med et vakkert kampfly. For øvrig gjennomfører vi da et enormt antall foredrag I ulike sammenhenger, og vår årlige sikkerhetskonferanse bør vel også nevnes. I forbindelse med den pågående operasjonaliseringen av sikkerhetsloven har NSM hovedfokus på å rådgi departementene I deres arbeid med utpeking av grunnleggende nasjonale funksjoner. Dette fordi identifisering av grunnleggende nasjonale funksjoner, som dere har hørt, avgjørende for at loven skal virke etter hensikten. Fremover vil NSM også ha økt fokus på å rådgi virksomhetene dersom det gjennom varsler eller annen informasjon en indikasjon på at virksomheter spesielt utsatt for risiko. Den siste typen av støtte til virksomhetene informasjonsdeling. Den mest sentrale paragrafen I loven knyttet til informasjonsdeling paragraf 2-3, utveksling av trusselvurderinger og annen sikkerhetsinformasjon. Den har egentlig to viktige deler. Det første delen, altså første ledd I den paragrafen, pålegger NSM en plikt til å legge til rette for at virksomheter får tilgang til trusselvurderinger og annen sikkerhetsinformasjon. NSM har en tilretteleggingsplikt, men det men plikten til å bidra I arbeidet vil også berøre andre myndigheter, som for eksempel PST og E-tjenesten, som utarbeider trusselvurderinger. Det kan også være andre virksomheter som for eksempel besitter viktig informasjon om hvilke sikkerhetstiltak som effektive I ulike sammenhenger som blir berørt av denne plikten. Det imidlertid viktig å peke på at dette kan være ressurskrevende, og at det nasjonale risikobildet igjen må være grunnlaget for hvordan vi prioriterer ressurser innenfor dette området. Den andre delen av paragraf 2-3, altså om deling av trussel og annen sikkerhetsinformasjon, den pålegger NSM I samråd med andre sektormyndigheter og relevante myndigheter og sikre at det etableres nødvendige fora for informasjons- og erfaringsutveksling. Mange slike fora etablert I dag. For eksempel Ekom Sikkerhetsforum, Sikkerhetsrådet for luftfarten og ekspertgruppen, NSM Nordcerts samarbeidsmøte med de sektorvise responsmiljøene, Felles kontraterrorsenter og Felles cyberkoordineringssenter litt andre former for fora, men disse faller også under denne bestemmelsen. Dette fora som vist seg verdifulle I mange sammenhenger. Mange flere burde, som eksisterer, burde selvfølgelig vært nevnt på den listen. Vi har startet å etablere en oversikt over de foraene som etablert og som finnes, men har behov for at disse meldes inn slik at vi kan legge til rette for etablering av fora der det mangler. Og det også viktig å få tilbakemelding dersom man opplever at det vanskelig å knytte seg til de relevante miljøene. For å forstå hensikten og betydningen av denne bestemmelsen, det også nødvendig å se litt til forarbeidene av loven. Jeg har trukket ut et par utdrag som relevante. Utgangspunktet jo som Ole Felix Dahl var inne på, Sikkerhetsutvalgets rapport, NOU 2016-19, Samhandling for sikkerhet. Der fremkommer det at forebyggende nasjonalt sikkerhet et felles anliggende. I lovproposisjonen for den nye sikkerhetsloven, Prop. 153L, står det vedrørende paragrafen at departementet presiserer at det også ligger et ansvar hos virksomhetene for å dele informasjon om sikkerhetstruende virksomhet eller annen sikkerhetsinformasjon med sektormyndigheter, andre myndigheter, myndigheter som har tjenestelig behov og med sikkerhetsmyndigheten. Dette gjelder også utover det som følger av varslingsplikten. Hensikten med denne informasjonsdelingen å sikre at vi utnytter samfunnets ressurser effektivt, og at vi skaper grunnlag for effektiv erfaringslæring og kontinuerlig forbedring mellom virksomheter på tvers av sektorer og mellom virksomheter og myndigheter. Nasjonal sikkerhet krever altså et felles løft. Vi trenger et krafttak for et sikrere Norge. Eller som Ole Felix Dahl vel sagt, nå vi alle I samme båt, nå gjelder det bare å få den til å gå rundt. Takk for oppmerksomheten.